Visjonens lokale nyheter. Jeg vet ikke, vi begynner med et par overskrifter. Det ene vel en selvfølgelighetsbingo deluxe. Overskriften som følger, jeg skal se om jeg ser hvor den, hvilken avis den fra. Nei, det ser jeg ikke, men overskriften i hvert fall Ida 28 sto barbeint i kuldegrader i flere timer. Det var veldig kaldt. Jeg tenker at en liten selvfølgelighetsbingo der innenfor. Her ikke en selvfølgelighetsbingo, for dette en overskrift fra Aura Avis, som skriver Jonas fra Tingvoll blir hovedperson i dansk reality med bare homofile menn. Det da noe? Ja, det vil jeg si så absolutt er noe. Ja. Ellers så har vel du et breddfullt kartotek med andre ting, Johan? Vi skal til Smålenene avis, som kan melde om følge. Det Askim Indre Østfold, tror jeg, hvis ikke jeg tar helt feil. Mm. Vigdis irriterer seg kraftig over de nye og store søppeldunkene. Generende støy. Det størrelsen på konteinerne hun irriterer seg mest over. Siden de så store og dype, de vanskelig å holde rene. Dessuten plages hun av støy når hun kaster glass og metall i en av disse. Jeg må sette på meg hørselvern. Støyen så generende. Jeg kjenner folk med høreapparat som sier det samme. De må koble av dette før de kaster glass og metall i dunken, forteller hun. Kan du ikke bare bøye deg ned i dunken og legge avfallet pent ned, slik at det ikke blir så mye støy? Da må jeg legge konteineren på bakken. Jeg forstår ikke hvorfor vi skal få så store konteiner. Jeg klarer ikke å fylle opp noen av disse. Da vi hadde et skap med to bokser for matavfall og to for glass og metall, klarte jeg heller ikke å fylle opp disse, men de var i hvert fall lettere å holde rene, sier hun. Saken fortsetter under bildet. Det under bildet har jeg ikke, for det bak en betalingsmur. Ja. Men hun så forbanna på nye søppeldukker. Ikke galt. Men, og som sagt, enten må vaksinene komme, eller så det sånn vi til enhver tid. Jeg mener å huske at dette ikke noe nytt. Her skal vi til en informasjonsrik liten sak fra, hold deg fast, Dagblad, som har denne overskriften. Innelåst på do i over tre timer. Nasjonaldagsfeiringen gikk ikke helt som planlagt for Even Kvalheim Gudmundsen og vennegjengen. Han hadde ikke planlagt å være innelåst på do, med andre ord. Nei. Even Kvalheim Gudmundsen startet nasjonaldagen med så mange andre med en hyggelig 17. mai-frokost hos en kompis. Kompisgjengens plan var egentlig å dra videre til Bergen sentrum ut på dagen, men den ble raskt forskjøvet da Gudmundsen skulle en rask tur på do. Der ble han nemlig værende i over tre timer etter at låsen på døra hadde kilt seg fast, skriver Bergensavisen, som først omtalte saken. Det artig at jeg plukker opp denne til Dagbladet. Det var jo litt kjedelig å tilbringe 3-4 timer i nasjonaldagen inne på dass, sier 22-åringen lattermilt til Dagbladet. Endelig ut av kompisens toalett. Brannvesenet rykket ut. Gudmundsen forteller at badet ligger i en annen etasje enn resten av guttegjengen befant seg da han heller ikke hadde mobildekning. Måtte han vente på at de andre skulle oppdage at de ikke kom tilbake til frokostbordet. Etter å ha forsøkt diverse metoder for å åpne døra, så de seg nødt til å be både naboer og familieområd. Ingenting funket. Til slutt så de seg nødt til å kontakte brannvesenet, som ifølge Bergensavisen rykket ut med to konstabler for å bistå. De gjorde alt i sin makt for å åpne døra for å ødelegge den. Det holdt på en times tid, men fikk det ikke til. Det endte med at de måtte rive opp hele døra. Vaktkommandør Kristen Skei ved 110-sentralen i Bergen forteller til Bergensavisen at det til slutt måtte fremme brekkjernet. Døra ble ødelagt, men det jo bedre det enn å sitte på do resten av livet, sier Skei til avisa. Fordrev tida med kattebilder og snus. Inne på toalettet fordrev Gudmundsen tida med å sitte på kanten av badekar og blar i til gamle bilder av katten sin. Det røyk også en boks med snus. Så lå han litt på gulvet. Det herlig at vi trengte å vite dette. Ja, men det ikke noe mer spektakulært enn dette. Nei, vi trenger jo på en eller annen måte å vite det. Etter at merkelig grunn så føler jeg at vi trenger å vite det. Så. Ja, absolutt. Nå vet jo flere det også. Du har flere, har du ikke det? Jo, jeg har bare fått ta datamaskinen min til å virke, som plutselig bestemte seg for å låse seg. Ja, men det sånn det pleier å være med dine ting, stort sett. Jeg kom i hvert fall halvparten av den opp, det får holde det. Skal vi se hvilken avis dette fra, da? Jeg vet ikke. Hvilken du skal ha? Den
er Gaustad i Audskog. Ida har mistet ridestøvelen sin, men nå har den kommet til rette. Den er det. Det er den saken. Ida Rudeberg bor på Gaustad i Eidskog, men ridestøvelen hun mangler kunne ligge hvor som helst langs veien mellom Gaustad og Kongsvinger. For abonnenter. Hun lurte på om noen kan ha funnet støvelen, men hvordan klarer man å miste én støvel? Det er jeg som er litt rotehue. Jeg skulle reise på trening på Hov på Kongsvinger med unghesten min i dag, så jeg ikke klart å lukke saleromsdøra på hengeren. Så da jeg kom fram og skulle sale opp og skifte, så var bare den ene støvelen der, sier Ida. Dermed ble det en treningsøkt i gummistøvler på Ida. Jeg har kjørt strekningen fram og tilbake to ganger uten å se den, så jeg håper at noen har funnet den og tatt vare på den, sier hun, som selvsagt blir glad dersom den dukker opp igjen. Nå, i ettertid, har hun fått høre at det lå en ridestøvel i rundkjøringen ved bunnpris på Rasta. Kan noen ha funnet den og tatt med hjem? Det er bare å ta kontakt med Ida. Flott! Da var det boks. Jeg har en bitteliten sak til slutt, som jeg tror vi tar oss tid til å rekke. En som er veldig, veldig, veldig skuffet her etter 17. mai. Skuffende 17. mai-dekning av Indre. Indre er jo da avisen. Dekning av 17. mai, Indre var veldig skuffende lesning. Team Siste Liten har spilt på 11 steder i dag. Vi hadde også med oss 12 nye aspiranter i Løken skolekorps på noen av stedene. For disse nye musikantene hadde det vært moro å ha fått et bilde i avisa. Team Siste Liten har spilt på de fleste eldresentrene og flere byggefelt i dag. For oss gamle som er med, er det mest skuffende at disse nye aspirantene ikke ble med i noe i avisa. Det er kanskje ikke noe for Indre å dekke noe som skjer på Løken, men vi har også på Bjørkelangen og spilt det. Dere kunne tatt noen bilder der. Håper dere husker alle neste 17. mai. Alle skal i avisa, med andre ord. Det var det med rakke, og det var de lokale nyhetene. Du hører meg så mye.